Skont! Ned med godtenbaken. Det er klart for kamp. På låven sitter nissen med sin julegrøt, og her i Skont studio, her sitter vi klar for jul og første søndagen i advent. Der er julegranene er tent, pakker skal pakkes, kjøpes og pakkes opp. Men før det så skal vi selvfølgelig se på julekalenderen på TV. Og hva er vel ikke mer perfekt enn å finne ut hva som er de beste julekalenderene noen gang? Dette er da TV-kampen, og for de av dere som ikke har sett det før, så fungerer det sånn at vi har tre deltakere som alle skal komme fram med sine argumentasjoner, sitt argumentasjoner for sitt valg. Og jeg skal være dommer da, og avgjøre hvem som er best av disse her da. Dagens deltakere, helt til min venstre, Skunds tekniske geni, han er født i feil tiår, det er Einar Eidismann. I midten, han spiser film til frokost og er en stor filmsynser. Dette er Tom the Quark Machine Reese. Hey, what a guy. Et kjent fjes fra Skunt. Han er programleder i Showdown. Ingen andre enn Kenny P. Hjertelig. Nå er det sånn i dag at vi er også live på Facebook. Eller vi skal i hvert fall være live på Facebook for første gang. Prøve det. Så ja. Så der går det også an å se oss i dag. Hvordan er det, Einar? Hva ønsker du deg til jul? Oi, oi, oi. Skal vi si at jeg ønsker meg snille unger, det, men jeg kan ikke innenfor. Ikke PlayStation, eller? Jo, en PlayStation 4. Ja. Fullspekka med alt det fantastiske som verden har å tilby. Ekstra harddisk. Med eksterne server, med alt som finnes i verden på. Blu-ray og... Ja. The whole shebang. Tom da, hva tid var siste gang du kjøpte adventslys? I øye meg. De lilla, de er ikke det. De er lilla, ja. Nei, det tror jeg aldri jeg har kjøpt. Sier du det? Nei, jeg tror ikke det. Synes jeg du skulle begynne. Det kan bli i år da. På lille da, eller hos? Ja, ikke hvis du skal kikke deg. Du må ha sånn selskap, tror jeg. Ja, ok. Du og jentene. Å, ja, ja. Nei, det har jeg faktisk aldri hørt innom. Nei. Det er aldri for sent. Nei. Nei. Kenny, hva forhold har du til julekalenderen? Ja, jeg tror jeg har sett de fleste julekalenderer utenom The Dark Ages når jeg var ungdom. Det har jeg ikke hørt om engang. Nei. Julekalenderen er en viktig del av juleoppbyggingen, helt fra jeg var liksom sånn 4-5 år, husker juliske magergrader og sånt. Jeg har sett de fleste der, helt til jeg ble ungdom og gjorde andre ting. Og så måtte jeg begynne å se ting igjen når jeg ble voksen, så... Det har jo med det, til jul. Ja. Vi skal ikke helt gå inn på hva som er den beste nå, for det skal du vente litt med. Men før vi setter i gang med selve kampen, så vil jeg oppfordre alle seerne som sitter og ser på live til å sende en kommentar, og så på slutten av sendingen så får vi anledning til å svare på de. De av dere som ser det senere, så skriv kommentarer på Facebook-kommentarene eller YouTube, og så får dere svar der også. Ja, kan merke dere at denne er ikke på YouTube enda. Denne kommer på YouTube i etterkant. Og han er på Facebook nå? Ja, kun på Facebook. Nå er det sånn at dere avgjør egentlig om det å sende en Facebook er en god idé. Da er det egentlig klart for å sette i gang kamp, tenker jeg. Og første spørsmål som er stille, det er hva er den beste julekalenderen for barn ever? Så skal hver av deltakerne få et minutt til å legge frem sin sak før vi dinger bjellet og kampen starter. Vi kan begynne med deg, Kenny. Ja, takk for det, Alexander. Jeg har valgt Julekongen, som er fra 2012. Det handler om Kevin, som bor i et lite kjedelig nabolag, en eller annen plass i Norge. Han blir mobba på skolen av en bølle. Etter hvert så havner han inn i en eventyrlig verden, som minner litt om Narnia, som heter Ridderdalen. Der er magi og riddere og store slott. Dronningen er savnet i flere år, og der er det sånn at etter dette her da, så har de ikke feiret jul, for det mangler snø og noe greier, så de trenger magiske handsker for å få snø, den hele greia. Dette er egentlig en videreutvikling av gamle julekalenderer vi har til Norge, som har skikkelig produksjonsverdi, kvalitet i alle ledd, historiefortelling, fantasi,
Og ja, det er optimal oppbygning til, til årets største kosestund med eventyr i fokus. En optimal oppbygning. Er du enig i dette, Tom, eller er det noe annet som er bedre? Ja, klart. Du har jo jul i Skomagergade, det er jo en institusjon. Det er liksom, jeg vet ikke, det var liksom ikke jul, eller jul i gamle dager, liksom, hvis det ikke var for den da. Sant? Det er, du har, det er så gode minner fra, jeg var vel 6 år når den kom ut i 79, og sånn Tøffe Tøflus og Jon Blund og alle disse rare figurene i den Skomagergade da. Med stressa bakeren der, og det er mye kjekt, det er gode minner, appelsiner med disse nellikstilkene i, og... Har du hatt sånn appelsin? Nei, jeg tror jeg lærte seg opp skolen en gang, altså. Det slys ikke appelsin, det var slik ting. Det var dårlig med jul her, he? Dårlig jul. Ja, det er jo den første liksom, skikkelige kalenderen som baner vei for de andre, da, sant? Mm. Henge Kolstad, han er det kjempekjekke, koselige, som tåler greit nok tidens tann, sant? Så det... Gjør det. Tåler greit nok tidens tann. Er det godt nok, Eidismen? Ja, nå har jeg valgt en fantastisk mageperleserie som heter Jul i Blåfjell. Der er, møter du da blånissene som da må redde sin jul. De bor på, i Blåfjellet og må, de kan kun komme ut ved blåtimen, så de kommer ut i skumringen i desember. Og havner litt i problemer. Det er jo banditter og sånn, som det er i alle sånne type serier. Det er noen, ikke alle, kanskje ikke så mange i Svensk Magagade. Men, ja, det er alltid noen krefter som kan prøve å motverke noe, i hvert fall i de fleste sånne historier. Og det er den også. Den er fantastisk vellaget og skrevet. Han vant vel faktisk gullruten på beste TV-drama, som på generell basis. Og musikken igjen fikk de Spellemannspris for. Så denne her har tungt veiende kritiske stemmer bak seg, som mener at dette her er en meget bra affære, vist 5 ganger på fjernsyn, fikk også oppfølger med da julmåntoppen. Hmm. Meget bra serie. Nice. Da har vi hørt litt om de forskjellige valgene, og da er dere sikkert klare til å gå i kamp. Så da... Du Tom, ja. Dette er julekalenderen din. Den var den første, men ikke den beste. Han... eneste grunn han lever er nostalgi. Og de som ser han, det er gamle husmødre som på en måte husker at dette var kjekt. Og når de setter han på, så er det sånn, de ser 10 minutter og bare, da kommer Jon Blund. Og så skrur de da. Det er ikke watchable i dag. Jo, den tåler tidens tann. Det er utrolig koselig. Våre unger har gått av den nostalgitrippen der, og at det er trygghet, og det er koselig, i stedet for alt det andre, sant? Nå tvinger de meg til å gå inn på det med ja, en gammel sånn, ja. Mann, så viser at det er greit at en gammel mann i gado får folk til å sette seg på fanget hans, og hva er det jenter mi, og... Det er jo ikke kalenderen altså, vi taler med, det er jo samfunnet som har blitt sånn, ja, men han passer ikke inn i samfunnet lenger. Ja, jeg skjønner deg akkurat på den der, men likevel, det ødelegger ikke liksom at det er en genuint gammel, koselig mann som bare vil det beste i gado, sant? Han vil det. Jeg vet jo hva framlige godteri... Jeg er enig, men jeg vet han vil det, men samfunnet er ikke klart å ta det imot. Ja, men det er jo ikke kalenderen som feil, sant? Dette er koselig, det er viktige verdier å ta med seg. Så du har jo denne Jon Blund, skal du le av det, men da har du jo FNs konvensjonene som barnas rettigheter der. Det er viktig å få fram liksom en trygge hverdag, koselige opparbeiding til jul, sant? Så, jeg er enig i at de har et fint budskap på slutten, ja. Men denne tøffelen burde aldri få lov å vise film igjen, for han er verdens verste filmbibliotek. Og det er kun Jon Blund-filmer. Du kjente ikke med Tøffe Tøflus. Ja, nei, altså, Tøflus er kul, men snur film er kult, men filmen suger ass, altså. For det er at introen var i evig, den var lengre enn episoden. Ja, men unger sånn, liker ting som går igjen. Nei, det er bare sånn nei, det er ingen som liker Jon Blund-film. Sånn, de kan se film 20 ganger, og de synes de liker kjekt. Jeg er sikker på at hvis jeg dør og kommer på galna siden, altså ned i kjelleren til han med hårene, så er det Jon Blund-sangen. Ja, det er jeg. På vei ned. Det er jo gullfiler. Og det er greina. Juli Blåfjell, det er hakke mer innhold i den enn Skomagergade. Det skal han ha. Men det er minimalt. Altså, det banale ting, det er slitsomme sanger, de overspiller, og det høres ut som de snakker til babyer hele veien. Så det er også husmødre som husker dette her fra de var små, som liker dette her, og babyer som ikke skjønner at det er ikke noe handling i dette her. Jeg kan skjønne at det er koselig for de som var små, men det er jo ikke noe spennende, for du kan ikke, hverken på den eller Skomager, da kan du dra med hele familien
og se sammen. Det kan bli min. For den har artige karakterer, så til og med babyer kan synes artig, men ungdommene, voksne og barn... I din serie, som i min, så er karakterene ganske overdimensionerte, for det skal de være i en sånn type setting. Det er standardet på alle julekalenderer. Du har overdimensionerte karakterer. Ikke babysnakker. Du har ikke en meget intrikat psykologisk thriller, sånn som vi har hatt her i går. Det er ikke det som er greia med julekalender. Uansett, du skal ha julestemning, du skal ha det koselikt. Og det som jeg har jo nisser, ekte nisser som finnes og bor inne i et fjell. Ungene synes det er kjempeflott. Det er noe som virkelig fenger de. Og dette her har blitt solgt opp og ned etter det. Nissehuene var populære siden det kom. Det er populært en dag i dag. Det har ringeffekt enda. Og det er i bakgrunnen av denne og Månetoppen-serien. Ja. Men det har alle disse. Alle disse har hva? Ringvirkninger i dag. Ja, hva er julekongen? Hva er det han nå i år som er spesielt og kult med julekongen? Hjertelig takk for å spørre om det, for det ble til og med lagt spin-off-film av den, så populær var han. Og han er ikke mer enn 4 år gammel i julekalenderen. Allerede kommer det film. Si en salgsartikkel som julekongen har. En salgsartikkel? Sånn som hua, eller klær, eller kopp, eller ingenting? Nei, jeg aner ikke. Det er jo latterlig dårlig. I popkulturell verden så er det alltid salgsartikker som medfølger de suksessrike serien og filmene. Din har ingenting å komme med. Men, ja, det vet ikke jeg. Jeg vet ikke om det, for jeg kjøper ikke julekalenderartikler. Men du vil jo se det noe rundt i butikkene der, står det, ja, julekongensene har kommet. Yay! jeg må til salgsartikler, men jeg har enda ikke sett en julekongenser, eller en juleblåfjell, noen ting, eller en skomagergardersut, eller... Tøffeles. Halvparten av ungene ga du akkurat ut om det er forbannet huet, så det er jo en meget kjent prinsipp disse her på huvene til de nissene. Jeg skulle gjerne støtte deg hvis jeg hadde sett den. Men hvis ikke en unge dine har, så er ikke på hundre meg en meter. Nei. Men altså, min er jo en videreutvikling. Dokkas er sånn, den begynte med at folk, altså du må ha noen barnetev før jul. Så budsjettet på den, det er Henke Kolstad, ei appelsin, noen nelliker, og... Hallo! Og tøffe. Ja, en tøffe. Ja, det der var jo skikkelig teknisk. Og de har ikke råd til to engang. Ikke råd til to. En ensom tøffel, så aldri forskjeres det. Og den er liksom... Filmer på Værnet området på Røros. De har lagt mye penger i det, og de har brukt veldig store krefter på skrivesider. De har alt gang på seg, masse kreativitet. Og det er nytt og ferskt på den tiden når han kom. Din er et steg videre etter dette her. De har kunnet trekke alt det som erfaringer som har blitt gjort, både av Skomagergata og ikke minst min, som er det beste steget gjort i juleklenderverden. Helt enig i at han har bygd på det, og han har lagt en kul historie, en eventyrhistorie på 24 episoder, som er lett sammenlignbar med Narnia, Neverending Story. Det er kjempekult og kjempespennende, akkurat som jeg skulle lagt det selv. Og du har til og med en twist på slutten. Det er akkurat at han kunne vært med i thriller-showdown. Dette er et skikkelig eventyr, hvor du får brukt tid og bygd opp til jul. Ikke bare hvor du sitter og tenker på, hvordan kunne folk se på dette før? Som de må på deres. Ja, min er tidløs. Ja, men... Dette her er for unger. Unger, de graver dette henne her med sånn skjei. Unger i alle aldre. Unger i alle aldre skal være for. Men julekongen, jeg synes det var dårlige skuespillere, det er jeg. Ja. Ja, det må jeg si. Ja. Men han, postmann i... Ja, men de overspilte jo gamle dager. Det var jo standard det. Det var jo sånn, sant? Det var jo liksom bokmål. Men jeg vet ikke, jeg bare ser, kanskje de voksne er greie å spille julekongen, men ungene skal jo ikke liksom rippe om det. Men jeg synes de leser akkurat fra en bok, sant? Ja, hvordan går det med deg, sant? Det er liksom så, jeg klarer ikke å få den der. Og det skal være litt sånn som min serie, der du har disse nissene, som da oppfører seg litt rart. De er jo nisser. Nisse er ikke mennesker på den måten de skal oppføre seg på sin spesielle måte. Jeg får lov å si min mening om hans drog din nå, sant? Kan jeg ikke det? Jeg bare tenker som du sa, jeg har akkurat skrevet det du sa om baby. Det er jo babyspråk, sant? Det er jo sånne banale ting at hva jeg har skrevet opp her at ja, det er så dårlige story for liksom, det er liksom det idiotiske problemstillingen de har. Hvor er nøkkelen? Og så bruker de en episode på det. De skal finne en dumme nøkkel. Hvem har tatt hårene til Mikkel? Og det er... Hvor er nøkkelen til Kristehulen? Det er jo helt sant. Det er banalt. Du bare ser på film. Du bare ser på bilder på TV-en, så får du blitt dårlig humør. Hør nå. Det her er det absolutt beste for dagens TV. Hvis noen skal se på julekalenderen i dag, så er det ikke gamle folk, altså. Du får ikke en 4.-5.-klassing. Standard til å se på julekalender hver dag lenger. Det fungerer ikke. Jo, hvis du lager julekongen, det var akkurat de som så julekongen. Det var hele familien.
Ikke bare babyer, så bare sånn Dere mitt etter med en gang du, på det. Men jeg bruker litt inn her nå. Altså, hva, ta en kjappe recap her. Altså litt sånn i forhold til det jeg føler du sier, at det er for alle, det er mer spennende. Da, ta, forklar litt, hvorfor er din bedre å ta, hvis du skal si det veldig kjapt nå. Du kan si at min er lagt mer i en tone som er litt sånn eventyr og litt sånn spiselig i alle aldre. Altså, er du for liten å skjønne det, så er du allikevel stor nok til å se at det er kule figurer og ridder og alt slags spennende ting. Mens du er voksen, så er handlingen god nok til at det er interessant også for den, så du får samlet hele familien til å forberede deg til jul. En spennende serie, så er det klart at det er bedre for noen alder enn andre, men det er den mest totalt gode oppbyggingen til julen. Og så har han helt annen budsjett og kvalitet på props og locations og alt. Tom, kjapt for deg. Ja, du har det koselig. Jeg fikk jo til og med en egen by i dyra, sant? Dyreparken, dette her, sant? Det er jo nostalgi. Den er nedlagt, ja. Jeg vet det, 2014, men ok. Han var det jo lenge, det ble safari-land etterpå. Men ja. det er liksom, det er ikke noe jul skikkelig uten du blander inn liksom Skomagergata, sant? Det er 4400 som faktisk bor i den byen der. Det er ganske mange. Men så har du sånn politimesteren der, og så Brake, og fru Fransen som er sur og sinte, sant? Det er liksom, du har hele karakterer, det er mange forskjellige, mye kjekke folk som kommer innom, spesielle og stresset, sånn som han bakeren der, han skal jo lage 4400 til hele greia, så han er jo dødsstresset og vimser rundt der, sant? Jeg husker det, vi lo jo, det var koselig, sant? Jeg var 6 år når den kom, okay, okay, gikk jo proppa sending alle år etterpå, sant? Det var jo ikke jul, ok, vi får høre kjapt fra Einar da. Hva er det som, hvorfor er din best? Hvor, og hva, ja. Nei, i bakgrunnen av kritikken som jeg har fått som er, den treffer den aldersgruppen best som faktisk har mest nytte av å se disse seriene. Det å skyde, sånn som julekongen, å skyde litt over hovedet på det minste, det mener jeg er helt totalt skivebom. Ja, kan, men hvor mye, da, hva alder snakker du om man skyter over, liksom? Nei, jeg snakker om fra type 4 til 7. Det mener jeg er den perfekte alder for julekalendere. Hvis du skal liksom på en måte dra med deg inn mer av de eldre, desto mer mister du av de yngste. Dette her er desidert den beste kalenderen for de som er i den nevnte klassen 6A, 4-7. Det caterer de perfectly, og da trenger du litt for en dummende språk. Det kan ikke være avansert og teknisk og psykologisk thriller. Det går ikke an. Det fungerer ikke sånn. Du kan ikke ha store twister og mye rariteter og alt for skremmende bildebruk og et cetera. Du må ha det på det nivået der. Det er det som passer best i oppbyggingen for jul, for det minste. Som drømmehagen har plekt. Ok, jeg har kommet frem til en avgjørelse. Først så kan jeg vel si at Tom, du ble litt slått i hel med, altså akkurat det var dette her. Jeg sitter igjen med den følelsen at dette har ikke tålt en tiårs tann da. Og særlig dette i forhold til en unger som sitter på fanget til en litt sånn sleskete gammel fyr. Ikke det, han kaller jo hun Stine Vesle kjæresten, og 12 år gammel er det. Kom inn og få en godteri. Ja. Det var sjokk for meg å se det i voksen alder. Men jeg er veldig glad i Skomagergata, og jeg også, men du hadde en hard jobb. Ja. Og da står det igjen på Einar og Kenny, og begge to har veldig gode argumenter. Men jeg lander til slutt på julekongen, faktisk. Yay! Det var, når jeg satt her, så følte jeg at det ble liksom den jeg hadde mest lyst å se. Jeg har ikke sittet disse her, og jeg tenker at når du skal liksom, veldig mange kommer til å sitte og se disse med foreldrene, og da tenker jeg at jeg vet at det er for voksne også, men det er noe med det. Jeg fikk inntrykk at den har bygd en god story, og dette som du sier i forhold til props og produksjonsverdi og alle disse tingene her da, så. Ja, takk. Yes. Men jeg kan nevne at Blåfjell er kjempebra, men han er fra en mindre gruppe, så Einar hadde veldig bra poeng på det. Ja, absolutt, det synes jeg også. Det kan man bare legge vekt på. Ja. Det er jo med blå hyver, det gjør det. Ja. Men jeg så Julekongen i fjor, og den var ok, den. Altså, du kan ikke selvfølgelig klage. Skuespillet kan du ikke klage på, det var bra poeng. Men han var bra den, jeg så han jeg faktisk, så. Men vi skal videre, og kanskje til det som mange synes er enda mer spennende. Jeg vet ikke hvor mange i alderen 4-7 år som ser på akkurat nå. Så vi skal videre, og da skal vi selvfølgelig til beste julekalender for voksne. Og da kan vi ta Eidismann, kanskje du kan begynne med ditt valg, eller holder du på med teknisk akkurat nå? Nei da, jeg er øyeblikk ferdig med teknisk, det er bare sånn. Og så gjør jeg sånn, og så kommer plutselig bare ting på skjermen. Så det, sånn fungerer det. Ja, jeg er minnet. Jeg har The Julekalender.
Og den heter ikke The Julekalender uten grunn. Det er fordi at det er The real only motherfucking one julekalender for voksne. Oh my god, når den kom så var jeg i militæret. Jeg husker de sendte videoen første med There is jule, linje tynn. Den sendte de før serien kom, sant? Og alle med bare til de nissene der, hva heter det greiene, så kom det. Oh my god, så det kom. Det sveier ned over landet. Alle satt seg ned og benket seg for det. I millionklassen satt det fullt med på dette her. Det ble en sånn popkulturell bølge i julen som enda ikke har landet. Altså, jeg kjøper enda jeg Olavs opppakket potitter. Den kjøper jeg hver jul, for det synes jeg er den beste chipsen. Den fikk det jo gratis reklame fra Hilsen Skunt. Og han har dusinvis av vanvittig bra sanger gjennom hele serien. Han har en dramaturgi som er helt fantastiske, og ikke minst noen karakterer som er minneverdige, uten sidestykke. Det er julekalender! Det er julekalender fra Amy's Man. Tom, kan du stille opp mot dette? Ja, jeg har nissene på låven, har jeg. Og det er jo de gutta boys med Ekbo og Elvestad. Og du har en sånn reality show som er veldig inne i tiden ennå. Alle elsker reality show. Det er proppet på TV med reality show. Her lagde de det inn i en julekalender. Og det var jo steinkult med 24 liksom, deltakere. Og så er det jo han Øygaard er skikkelig sånn, sant? Ordentlig og sånn. Og bare det at de skal stemme ut en hver gang, og alliansene der, sant? Det er jo noen sånn skjeggnisser og hvitnisser, sant? Og så alliansen der, og det er typisk, de tar alt på kornet. Det var så galt når den kom ut, så var jo ikke disse så veldig kjent. Disse menneskene, sant? Ja. Men, så dette, folk trodde jo dette var virkelig, sant? Før de begynte å finne ut at det var bare tull, sant? Men utrolig bra, kule, vanvittig mye kule karakterer med Rino, sant? Han Timothy Dahle der, som er manager der, og, sant? Og ikke kan et ord engelsk, men han skal kapre en som snakker amerikansk der, sant? Du kan faen ikke stole på å skalle folk, og, sant? men da skal du skal få lov å ta litt mer når vi kommer i gang med selve kampen. Kenny, hva har du valgt? Men sier det at det sjekker ut nå når han sa det. Men han Øygaard, er det han ser på tur mot deg ofte, eller? Ja. Riktig, for det handler om... Øytegård, mener jeg. Øytegård, ikke den heter? Ja, jeg vet ikke. Øytegård, eller? Ja. Øytegård, ja. Kristian. Ja, ja. Stemmer det? Ja, var det meg nå? Mm. Oi. Dette er bare bra. Jul i Tøyengata. Jeg har valgt jul i Tøyengata. Det er på mange måter en parodi på jul i Skomagergata. Den er unik, denne julekalenderen. Han er lagt av Said Ali, som ikke er den mest julete av den jeg har hørt. Han har innvandrerbakgrunn, og dette som er så viktig med denne julekalenderen her, det er at han bygger bro mellom to kulturer. Og han har skikkelig guts, for han kødde med den første julekalenderen. Og sånn kødding med sånne ting, det er ofte sånn du må på en måte gjøre for å få fremskritt, du må få debatt. Og det som denne her gjør viktig, det er jo det at her har du, veldig ofte så har du i dag gjerne muslimer og sånt som blir forbannet når vi kødder med deres ting. Her er det en muslim født i Norge som kødder med norske ting, selv om han er kanskje den best integrerte muslimen som eksisterer, som jeg vet om i hvert fall. Og her føler jeg han bygger bro, for han tvinger oss til å bli kødda med, litt sånn som de av og til blir kødda med av oss, så vi får se oss litt i speilet på en måte. Så dette gjør det til en veldig bra julekalender, for han skaper debatt og engasjerer folk. Det var enormt full krig når denne her kom. Men også, jeg tror vi skal ta en bitteliten ting, og mest sitte TV-programmet på en fredag ever på TV Norge. Det var den? Yes. Ok. Men da tenker jeg at vi setter i gang. Ja. Vet du hva? Er det noe vi ikke trenger her i verden, så er det enda et reality show. Ja, og når den kom, dette var først, og det var kult. Vet du hva? Allerede da, jeg var så lei av reality, og folk skulle stemme ut hverandre, popularitetskonkurranser, og så lagde de til en parodi på det. Nå er ikke du en menig mann heller. Så vi må sitte 24 episoder ja, og se på tullingene som stemmer hverandre. De var ikke det første nisse. Jeg holdt på å dø. Du, det er konge. Alle den dialogen. Alle disse har jo fått en skikkelig... Liksom, alle fikk en god karriere etterpå. Sant? Du har den der... Men det er ikke på grunn av, det er på tross av. Nei, på grunn av liksom. Nei. Det er de står med Asbjørns julekalender. Du har Said, sant? Han også var jo med. Eller han, Aketa, det er ikke det. Ja, han også var jo med. Og de fikk liksom sånne ting etterpå. Alle de fikk en kjempekarriere etterpå, for det er steinbra. Det var han som manager av The Ready to Be Boys Voice, sant? Da, ja. Timothy Dahl er også, sant? Det er jo mye kjekt nys som skjer 24 forskjellige mennesker.
skal i stedet for liksom, at det er persongalleri i det greiene dine. Tøyengard, det er masse interessante personer. Det er så dårlig å si. Åh, det beste, åh, det var det beste liksom ever, 420,000 som så på det. Hvor mange var det som så? Det var 900,000. Ja, nei, jeg tror ikke det. Jo. Nei, og etter to dager, hvor mange som så på det? 143,000 så på det etterpå. Ja, men det er den minste kanalen for Kitsch. Ja, minste kanalen. Den beste seriesuksessen de har hatt i første episode av Julie Tøyengard. Og så så det her da, i halvtime og ditcha Julie Skamaga da, med parodien. Den skal han liksom gjesse opp stemningen. Ja, men den nå kødde med Julie Skamaga da, akkurat jeg jo. Nei, liksom, har du sett det der? Noen av vitsene er jo greie nok i den der, sånn som skal selge den kniven. Det litt kul. Men han formidler jo på en elendig måte. Nei, du ler jo ikke. Det blir bare sånn, å fløy. Er det noe han fikk skrøyd av som stand-up-komiker også, så er det hans evne å formidle, og det er det folk som har med etterpå. Ja, det klarte han ikke det. Jo, jo. Altså, han var jo jernvare, sant? Og så var det jo skoart. Men du ligger nesten på loven, kanskje det er seriøst. Ja, for det er kult. Det er jo du inne i tiden alltid. Hva ville du satt deg ned og sitte på om igjen? Du, nå tar julekalenderen litt. Og han er ikke med, ja. Du, den der rip-offen fra en dansk serie, som er rip-off fra en finsk serie. Hallo. Vet du hva, jeg har notert alt som blir sagt i hele TV-serien. Og jeg skal ikke gå inn på det, men alle har hver sin setning. Og det er hver episode, og det er så slow. Det er en av så bra man egentlig er introen. Det er super intro. Men de sier det samme hele veien. Olav, skal du miste deg? Og så har du bob, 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 og så kvikk, sånn, ikke sant? Og så har du, det er noe bare lekkert. Og det tyder, og det tyder, og det skjer ingenting. Og det er bare at de ser sånn på kamera av og til. Og det er sånn du får fra magiske quotes. Med å gjenta det, gjenta det. For det er sånn sant, den argumentasjonen du nå hadde, den er litt sånn bob, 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 ikke sant? Ja, ja. Og, du husker det, du gjør det. Som et spjørt med du, Kenny. Ja, men så de sier det minst 3 ganger hver episode, så når de sier det 72 ganger per episode, Kenny, og til og med blir tvunget til å se på det, klart du husker det. You got the ugliest clothes and the longest face. Ja. It's hard to be a nissemann. Ja. It's hard to be a nissemann. Ja, ja, ja. Vet du hva? Det er veldig vanskelig. It's hard to be a nisse. For man skal ikke kåre den du husker best. For den husker du best. For det at du blir tvunget til det, for alle episoderne ligger. Men hva vil du si? Det var også i bakgrunnen av den folkebevegelsen. Det stod battery low. Battery low på kamera her. Er det et kamera til Kjøstrøm? Yes. Oi, oi, oi. Så kan programleder kan gå og ta strøm i kamera. Det er på kun meg, ja. Den er nede i det. Hjertelig velkommen til Julie Tøyengard og er best. Ja, det er du som snakker. Du ser på kamera, Kenny. Det er null stakes i de julekalenderene. Det er ingenting som helst å tape, og den verste rollen der var Oppsal ever. Han klarer ikke engang å ligge i sengen. God og gammel nå. Ja, det er helt kusomt. Ja, men, jeg forstår hva du mener i 94. Det var kult. Jeg var vel rundt militæret alder da. Så alle snakket jo om dette og sånn som så det. Det var kult. Men, jeg har til med den støvlen. Men for Guds skyld liksom, å se han en gang til. Hadde du satt deg ned og sittet han en gang til? Det skal jeg svare etterpå. Hadde du kjent at det var kjekt dette her? men så min er mye viktigere. Også, det beste er alle tilbake da. Det beste handler ikke bare om at du husker best det som ble tvangssagt til deg 72 ganger. Det handler om at min betyr det er ikke snakk om tvangssaying. Det er snakk om at det som sagt det ble popkulturelt fenomen, noe som absolutt alle så på. Min deres toleranse! Jeg har festet etter de sangene der mer enn en gang i voksen alder, og det er også bare klare å treffe så vanvittig bra, selv om at han har gått i Danmark og Finland med mediocre suksess kontra i Norge. I Norge traff han det nerva tydeligvis, men traff det med denne rare potetbonden langt oppe i Trøndelag, som alltid fikk skal ha et dårlig vær, som kommer hver dag, og alle disse gjentakelsene, det er morsomt på grunn av det ble gjentatt. Ja, men du kan ikke se det om igjen. Du kan ikke se han en gang til. Jeg har sett han 3-4 ganger, han blir sendt i år, og det er alltid løst. Synes du fortsatt han er bra? Ja, for det at du får tilbake minner fra første gang du så på dere og sånne ting du ikke husker. Men du får ikke julestemning med han. Og så visste jeg, det er ikke mye. Ingen som har julestemning, det er jo så julelinnig. Denne festival soon begin. Det er jo en ripper fra vi hopper ikke den der klaskjørstel. Men hva faen er, du sier jo dette med at det er nostalgien og sånn, men hvis de som ser den for første gang nå, er det fortsatt like? Hvis du ser den første gang i dag, så er det fortsatt veldig mye gøy i den serien. Ikke minst i bakgrunnen av at soundtrack eller musikken igjen er jækla bra, altså. Piss meg i øret. Ja,
Det kommer med mer quotes fra min serie. Det er noe som enda går den dag i dag, men sikkert tidløst det. Og når du har såpass catchy musikk, så du har ikke bare en, du har type 3, 4, 5 veldig kule sanger. Og det er filmet veldig enkelt, det er ganske labelskjett hele opplegget her. Det er omtrent to kammerspill som foregår i hele serien. Allikevel så har jeg fått det til. De har lagt virkelig klart å få gull ut av gråstein med laget noen type serie. Ja, den eneste de har fått til. Blå kopi av en danske, sant? Du klarer det lettest i verden det. Nå lager vi en Olsen-band. Ja, og det er helt greit, men det er fortsatt det som er mest suksessriktig i Norge, selv om det er gjort sånn. Ja, ja. Og det er ikke minst det traff vi meg nærmere her i Norge enn det gjorde i Danmark. Sånn som den jeg har med nissene på loven, sant? Den er viktig nå. Den ble jo solgt både til Danmark og Sverige etterpå, sant? Så bra ble han jo, sant? Så det er jo det kunne bra potensial, faktisk. Arbeid. Ja vel, den var tidvis morsom. Ja, tidvis, ja, det var, ja. Han fikk femmer i Dagsavisen. Men Nisse Blåve, den er kjef. Der har du hele persongalleriet. Det kan skje om igjen. Problemet med Nisse Blåve er at du har en del svage karakterer igjen. Og så har du et par poeng innimellom her og der. Og så har du en del svagt. Når du skal ha en sånn type serie som da baserer seg virkelig på alle punchlines og alt, da må det komme mer enn det gjorde. Julekalender, ja. Du kan ikke ha så store svager i en sånn serie. Tar du vekk det der norsk-engelsk greiene? Hva er det igjen der da? Vet du hva egentlig handler om den der julekalender? Men, de skulle jo liksom finne den der magiske nøkkelen, var det det? Eller, nei, ja. Til den der som holdt den. Jeg beklager seg, men jeg kan fortelle deg i detaljer. Ja, du er jo... Og så var det den der store kloke boka, er det den? Den som vi skulle under sånn hadde... Den står jo alltid. Har du spikket? Propell, ja, hold jo på der. Er det 23 episoder og spikker det der jækla propell, og så var det feil størrelse. Ja, plutselig var det så liten. Ja, sant? Men liksom, det er alltid hekka når du skal lage propellet være så liten. Der, sant? Det er jo ikke persongalleri. Ja, det julekalender er lagt av veldig mange elementer, pakket sammen til en perfekt liten ball. Selvfølgelig, tar du ut en av dem, så detter jo alt det sammen fra hverandre. Du kan ikke gjøre det. Den fungerer i bakgrunnen av alle sine magiske elementer i en kjempeball som alle elskte når han kom. Og mange elsker han enda. Ok, vi tar en veldig kjapp en nå, men kjappere siste han bare. Hvorfor er din bedre enn deres to? Min bedre fordi han er viktigere. Og han skaper debatt. Jeg vil benytte anledningen til å komme med det beste yrket i alle julekalenderene. Det er jo faktisk fra det julekalender. Hvor han er handelsreisende og selger koksakker og sko. Så... Tom, hvorfor er din bedre enn din? Hva er det så gale med deres i forhold til din? Ja, her er det 24 liksom, forskjellige mennesker som lager mye liv. Du gjennomspeiler befolkningen i Norge, kan du si, med sånne. Noen, der er jo en dame, der er en litt eldre dame, som er skikkelig rasist, rett og slett. Sant? Du kan jo ikke være nisse, for du er feil farge og sånn. Det er mye sånn som de spiller liksom på. Det er jo litt kjekt å se at noen er så ensformige, og noen er sånn. Timothy Dahl, jeg elsker det, sant? Liksom, jeg kan ikke stole på skoer folk og rino, sant? Han har ikke et hår på kroppen. Hun er gamle, for eksempel. Hun tenker, hvor ser han ut nedentil? For han var jo hårløs og sånn sykdom, sant? Han var jo likbleige. Han fikk jo masse sketch og greier etterpå med rino. Ja, men det er ok, men da går jeg hopper videre til Einar nå, bare kjapt for å høre fra. Hvem er denne mystiske karen som kommer traskende oppover stien? Hvem er den? Dette her, det hørte vi i type 5-6 episoder før vi fikk opp til å se Benny kom trådende inn i stua til Olav for dem. Og det er en magisk stemningsoppbygging som stammer tilbake fra våren barndomsminner med Brødrene Dal og Spektralstenene, som gikk rett i banaskjellet på oss i tillegg, oss voksne når vi så denne her. Og det, han kom inn som en vidunderlig åpenbaring for oss i julen, når vi var i militæret. Vi hadde fest med han, dag ut og dag inn, hele den julen, og neste jul. Jeg spiste, som han sagt, enda potetchipsen fra Olav for de. Det er desidert den beste serien ever in the history of all time når det kom til juleserier. Og jeg får julestemninger, men så er det jordmitten. Når det kommer på skjermen, da er det jul, folkens. Kan du si trivia til det der? Den hunden som er det klakket? Kvikk. Han var død. Han var jo egentlig død for innspillingen, så han gjorde sånn brusselig opplegg. Men så klippte de han inn fra den danske, liksom. Så du ser han, det er jo bare en bevegelse av den bischer. Han går over der. Ja, så den... Kvikk, sånn. Liksom, allikevel, kunne du ikke bare tog en lamp bischer fra gata, da? Nei, da vi klippte den danske. Men jeg har kommet frem til kampen over, og kommet frem til en vinner. Var integrering det beste? Politisk korrekt. Nei, her var det en ganske klare vinner, og det er Einar Eidismann.
Hey! Dere stilte sterkt, og dere hadde mange gode poenger, men jeg følte hver gang dere prøvde å rive noe ned med julekalenderen, så forsvarte du det veldig bra. Vi liker det også, vet du. Det er jo kule da. Juletøyninger til å suge. Det var veldig vanskelig. Jeg elsker julekalenderen. Jeg sitter 50 ganger. Jeg ser den hver jul. Ja, det er alle sterkt jo sånn. Det var helt sprøkt. Nei, det var i forhold til denne. Du fikk veldig fram dette med den popkulturelle, hvordan det tok land, liksom, og alt dette. Jeg har satt på uteplass og danset litt til støvledans. Den dårligste rollen. Sier du til Helgeter av Oppsal? Ja. Ja, det er jo det. Han ligger, han sier jo, jeg tror ikke på at han ligger sånn. Gud, han er gammel nok. Ja. Det regner etter for argumentet. Så, ja. Men vi må videre, for vi skal jo kåre en vinner over hele runden her. Det betyr at nå går vi videre til hurtigkampen. Det fungerer sånn at jeg stiller et spørsmål, og de får, da er det jo da Kenny og Einar som er med i finalen her. De får 20 sekunder. Men han er meddommer nå. Ja, og nå er jo du meddommer da, så nå kan jeg ikke lene meg på deg faktisk. De får 20 sekunder på å svare på dette spørsmålet. Så han spør deg hvis han trenger deg? Ja. Og da spør jeg først, førstemann til svare, for svare først. Filmen som gir dårligst julestemning. Bad Santa. Ja, da snur på flyet seg Requiem for a Dream. Da kan du begynne. Ja, Bad Santa, der har du, der står han i nisseklær og alt, og du forventer gjerne foran at det var litt grann nisseting med at han gjerne fikk en personutvikling til at han elsker jul og litt sånn etterpå. Men den filmen der er bare mørk og trist og harslerer med julen. Og det er noe av det verste du kan ta på julen, og det er bare... Takk, Einar. Denne her, Requiem for a Dream, er den av de verste filmene ever, som gir deg en sånn tom, innhule følelse, fordi det dirrer ham som en nervøs geléknopp inn i hjørnet etterpå. Mens hans derimot har i hvert fall litt julestemning, får lyst til å ta vare på familien etterpå, for å sitte og andre har det verre enn meg i jula. Kjøpte jeg bedre. Den filmen har ikke noe med jul en gang å gjøre, så den er helt irrelevant. Min lokker deg inn med jul, og ødelegger julen etterpå. Det jeg mener, det snakker om det dårlige julestemning uansett, og jeg har valgt en film som jeg mener står sitt. Yes, et poeng til Einar. Det betyr at det er 2-1, vi går videre til neste spørsmål. Der er... Du går i tilbudsdisken på Coop, og du må velge mellom to julekalendere, Julefergo eller Amalies jul. Julefergo. Amalies jul. Einar? Ja, i Julefergo så får du i hvert fall litt grann kjekk musikk av og til. Du får veldig lyst på å svele. Og der er noen små morsomheter som er voksne, så dermed så passer det på litt for meg å se på. Jeg får liksom ikke bare angst. Ja, Kenny? I ferie har veldig lite med jul i år. I motsetning til min handler faktisk om folk som forbereder seg til jul og alt det de opplever på vei mot julafton. Og det handler om jul og jul og jul. Så det er mye koseligere og gir deg rett stemning. Kjøper bedre. Nei, jeg kom til å miste helt totalt interesse på at jeg har med jul i år, og så ser jeg sånne kjedelige ting som Amalies jul. Oh my god! Kenny? Min handler om jul, din handler om svela. En av grunnen til du husker den er fordi du hater når de snakker om den julasvela hele veien. Hva sier du, Tom? Jeg har sett begge deler, liksom. Jeg, men sånn utifra, ja? Ja, utifra argumentasjonen der, så... Det er nok Kenny. Jeg glemte meg til Kenny, jeg gjorde ja. Det. Jeg gjorde det. Det betyr at det er 2-2. Den har jeg aldri sett, jeg har sett den der, men jeg tenkte, jeg kan ikke dømme ut for at jeg har sett den, liksom. Jeg hater meg alle. Var ikke det så kitty drøer folk og det der? Det? No. Jo. Ja, vi er på 2-2, og da spør jeg, hva er den beste alvefremstillingen på film? Elf. Eina? Da sier jeg Elrond. Ja, her har hun snakket med hele filmen som er oppbygd rundt at det handler om en alv, og alle har sett den filmen og husker den filmen. Han er kjempemorsom, og det er nummer en julefilm for veldig mange i verden, så
Einar? Nå har jeg tatt noe som ikke er julefilm, da, men jeg mener til å si det at den beste fremstillingen av en alv på film eller TV ever, det er Elrond fra Lord of the Rings. Det er spot on visuelt, og ikke minst også i det skuespillertekniske, vi tror på han en alv. Kenny? Rebuttal, da. Yes. Alva hører hjemme i jul og ikke i fantasiland, og min hette til og med Elf, og alle husker han, alle husker selv han. Fra min barndom så eksisterte ikke Alva-opplegg som hadde noe med jul å gjøre, så det er ikke min del av norsk jul. For min del så har jeg lest veldig mye fantasybøker, så det mener Alvan virkelig hører hjemme. Jeg lener meg mot Kenny på denne her, altså. Ja, det, ja. Jeg gir et poeng til Kenny. In your face! Det betyr at det er 3-2 til Kenny. Vi går videre. Beste John i Hollywood? John Williams. John Travolta. Ja, John Williams, han er jo en av de mest legendariske filmkompositors ever in the history of all time. Altså, det er jo Star Wars, for God's sakes. Amongst Mary Mary's Archer. Det her er et musikalsk geni som har strødd ut sitt geni over mange filmer i løpet av en meget lang karriere. Takk, Kenny. Min John danser. Han har spilt i Pulp Fiction, Grease, og haugevis av kule filmer. Og alle vet hvem han er, og den beste John. John Travolta er faktisk en has-been, og han har dutt ganske så langt av alle støvleskaft og oppført seg veldig rart på Oscars og det meste, så han er ikke veldig langt på inn lenger. Takk, Kenny. Mye mer folk som vet hvem John Travolta er, for det er det viktigere med en skuespiller enn musikken for folk flest som ikke er filmnørder. Einar, det betyr at det er 3-3. Damn you! Tette kamp dette her. Da spør jeg om hva er den beste filmen å se i romhjulet? Die Hard. Lord of the Rings. Da er du sånn at du akkurat lyst til å banke opp hjulet litt når du kommer til romhjulet. Da har du liksom fått opp til 3 måneder juleforberedelser fra første julemarsjepanen kommer. Og da er det på tide med noen snerten humor som foregår i juletid for å ta så rekke litt ned på julet og sånn sett. Og da passer veldig godt glad om. Det er bare fordi Einar ikke liker julen. Jeg liker julen veldig godt, og da har jeg endelig tid å sitte og se masse film. Og hva vel bedre å se 3 timer lange filmer, og gjerne 3 av de, om Lord of the Rings. Eventyr og mystikk, alt det kula som hører julet til. Fyrbøttel. Åh, ingenting slår bedre med cheesy 80s action med Bruce Willis smarte quips på romhjulet. Det er... Jeg bruker hans segment mot ham. Den handler om å skjere hjulet, og jeg er faktisk litt lei av hjulet, men jeg liker å se gode eventyrfilmer. Takk. Godt poeng til Kenny, da. Ja, det betyr at det er nå 4-3. Jeg hadde valgt deg, Einar. Jeg er egentlig enig med deg, men jeg følte at du akkurat så argumenterte det der med at det er den perfekte tiden til å se det. Jeg liker mye bedre enn deg, hadde jeg egentlig, men... Da spør jeg om... hva er den beste snøfilmen? Ski School. Intervention. Okay. Supervention, mener jeg. Okay. Ikke intervention, supervention. Ja, du begynner. Ja. Ski School, det handler om snø. Altså, de går på ski hele veien, og de drikker øl, og hvem husker vel ikke put that in your pipe and smoke it? Mr. Anthony Price. Det er fest og moro og snø og afterski, og han handler om bare moro og tull og fest. Kjempegøy. Supervention er vel kanskje den beste filmen som er lagt om faktisk ski ever, altså er alpint da. Det er noen fantastiske bilder, det er Norman som står bak det, Norman er jo også i hovedrollene. Det er et visuelt mesterverk innenfor skiverden. Så, Supervention. En kjappe rebuttal. Det å være snøfilm betyr ikke skifilm, og det er for nisjefolk. Min film er for alle slik gøy moro i snøen. Ski School er uten tvil en meget dårlig B-film som veldig får lyst til å sette på den dag i dag.
Tom, hvor lener du en? Nei, jeg lener meg til... Ja, det gjør jeg også. Gjør det. Kjekk. Skriskål, kjempegøy. Det betyr at vi er på 4-4. Nå skal det faktisk avgjøre seg. Oi, oi, oi. Og da skal vi prøve å finne et bra spørsmål her. Hva er den beste karakteren i en julekalender? Benny. Beste karakteren i en julekalender? Ja, det er... Det er ikke Benny, men det er Hudans Visko. Jeg husker ikke navnet på den en gang. Hjertrud er julekalender. Det er det beste. Hun er hot. Ja vel, da begynner Kenny. Ja, min er den mest quotable karakteren, og en av de få skurkene i en julekalender. Han sier Bob, Bob, Bob. Han jobber med kokk, sokker og sko. Han sier kvikk, sand, Bob, Bob, Bob. Han er bare gøy og moro. Han blir til vampyr, men han får drukke litt og får plutselig briller. Det er helt ikonisk. Hjertrud, altså det har du den perfekte romantikk spredt ut over 24 episoder. Har du sett noe som frustrert kvinnemenneske som aldri får til å få beden ever? Hun står under hyle under den misteltegnet hele tiden, og endelig nå kommer litt grann sånn kvekk inn i bildet med litt alkohol, han blir vampyr, der får hun beden til slutt. Shut up everybody. Alle kvote Benny, det eneste de husker Gjertrud fra, er mistletegn-greiene. Han er en mye bedre person som gjør den serien til noe helt spesielt. Dagen derpå, så sitter du og stakkars Olaf med hangover rundt og der, mens Gjertrud bare går med salig smil. Alle oss voksne blir bare, she got it good last night. Det er første gang vi har hatt konkurrerende karakterer som hadde seg til sammen. Ja. Ja, faktisk. Gjertrud og Benny. Ja, de hadde ikke det sammen. Det var Gjertrud og Olav hadde ikke det sammen. Tom, jeg spør deg hvor du lener. Der står du godt, ikke sant? Jeg har en person, altså jeg har en jeg lener mot, men... Jeg lener meg på faktisk Kenny denne gangen. Det gjør jeg også, så da er det det. Det betyr, underholdning her. Det betyr at vi har en vinner av beste julekalender, og det er Kenny P! Bok og nikk og neie. Med jul i Tøyengata. Jeg vant ikke med den da. Du vant ikke alt. Best integreringsargument. Ja, i videoen. Nei, jeg er overhold da. Og så vant jeg på selve Steinar. Han er jo uslåelig. Jeg synes han hadde to andre plasser, og det er surt. Ja, det er faktisk sant. Det hadde vært et tre spørsmål, så sikkert han hadde vunnet. Ja. Jeg er utrolig imponert for deg, for du har ikke vært med på dette. Nei, jeg vet ikke hva tid jeg får lov, liksom. Og... Du skal få være med hele veien, og neste gang gjerne få et større hjertebarn enn julekalender. Ja, ja. Ja, jeg måtte jo, det var jo... Hvordan er det med, har det kommet inn noen kommentarer, eller noe sånt som det? Ja, hvordan klarer jeg å finne det? Nå er det sikkert inn på Facebook. Ja, stemmer. Hvis det er noen på Facebook, det er i så fall. Men spørs om noen er vant med dette, ja. Ja, så vi ser, for en debut i kinokampen for Tom Riis fra Håvard. Ja, eller TV-kampen, men takk for den, Håvard. Så søt du ser ut, Kenny, fra Fredrik Reinhardsen, Eskeland. Takk, Fredrik. For en gjeng fra Håvard, det er det som kom av kommentarer på fjesen. Ja, nei, men det... Ja. Folk er ikke vant med å ses der, vet du. Men da er egentlig, altså vi må jo selvfølgelig si at folk må jo dele dette her, ja, de må opp med tomler, de må kommentere og få svar, hva mer er det? Vet du hva, de burde ta og så dele episoden opp, 24 episoder, og så litt hver dag frem mot jul. Ja, denne varer cirka 48 minutter, så kan du se 2 minutter hver dag. Ja, det er en god idé. Han er minst like god som den... nissen på oven. Åja, skal begynne igjen da. Hæ? Ja. Nei, men da er det vel bare til å si tusen takk for oss. Takk for at dere så på. Takk for at dere kom her. Would you like to know more? District 9 er videre til semifinalen. Jeg er helt enig for det igjen. District 9 har et mye, mye større plott og karakterregister enn hva Apollo 13 har. Det er bare for å gjøre det ikke noe skjedd. Takk med de der fremtidsvisjonene de hadde før, det skulle alt bli punk. Yeah.